Biblioteket har i lang tid vært et samlingssted for å tilnærme seg kunnskap og lære. Vi på biblioteket har en oppgave om å opplyse folket, men ny teknologi gjør det stadig lettere å finne informasjon du trenger hjemme. Derfor må vi komme opp med nye og spennende løsninger for at biblioteket fortsatt skal være en aktuell plass. På Folkeverkstedet kan man samles og sammen tilnærme seg kunnskap på en morsom måte. Få bruk ting som Makey, Strobies, 3D-printer og Littlebits. Det er viktig at vi ser fremover. Det er viktig at vi er opptatt av å finne nye måter å formidle kunnskap på. Vi vil alltid være inspirert av morgendagens teknologi, og den ønsker Folkebiblioteket å være en del av. Velkommen til Folkeverkstedet, en ny makerspace i Trondheim.